Matteus 16, var det ikke det? Om å ta sitt kors opp og følge Jesus. Og la meg bare der få lov å rekapitulere. Det var nemlig bare én ting jeg skulle ha sagt i tilknytning til konklusjonen på dette. Og det er i og for seg meget viktig. Dere ser, det står i Matteus 16, vers 25. Den som vil berge sitt liv, skal miste den. Men den som mister sitt liv for min skyld, skal finne det. Det er slik med selvlivet. Jo mer det lykkes oss å hevde selvlivet, desto mer mister vi oss selv. Så vi ser i det følgende vers 26. Hva gagner et menneske om han vinner den hele verden, men mister seg selv? Nå sier jeg det på norsk, slik som det også står hos Lukas. Det skrev på gresk. Her står det, men tar skade på sin sjel, står det her. Fordi det skrev på aramaisk. Men altså sjel, det er det samme som personen. Jeg. Vi kan ikke hevde oss selv uten at vi må betale med oss selv. Vi snakket om det. Det har vi alle gjort. Vi har alle tatt skade på oss selv. Eller mistet oss selv. Mer og mindre. Og jo mer det lykkes å fremme selvlivet, desto mer effektivt tar man skade på seg selv. Og så kommer da spørsmålet, hva vil et menneske gi til vederlag for seg selv? Eller som det står her, hva vil et menneske gi til vederlag for sin sjel? Det spørsmålet kan vi bare svare negativt på. Vi må si vi har ingenting. Vi må innrømme og erkjenne at på grunn av selvlivet har vi nettopp mistet oss selv. Vi merker det. Enda der hvor vi har rett, som jeg nevnte et eksempel på, om vi har rett og hevder oss selv for å få rett, så merker vi at det er et farlig nederlag å lide. For å miste noe av seg selv, ved det. Det å hevde seg selv får en ikke gratis. Det må en betale med seg selv. Og så blir det spørsmålet der, hvordan skal jeg som har mistet eller tatt skade på meg selv, hvordan skal jeg få løse meg ut igjen? Hva skal jeg gi for å bli fri igjen? For å bli meg selv i ordets riktige mening igjen? Det svarer ikke Jesus på direkte her, annet enn altså dette står i den sammenheng der Jesus peker på at hans stedfortredende død, som han nå for første gang har forutsagt, og som Peter har protestert imot, den er nødvendig. Det forstår vi. Det er for å begrunne at denne død er nødvendig, at Jesus sier det han sier her. Men et direkte positivt svar på det får vi senere i 2028. Der heter det, menneskesønnen er kommet, ikke for å la seg tjene, men for selv å tjene. Og gi sitt liv, eller om dere vil, seg selv, til løsepenger. Det er akkurat samme ord som vederlag. I stedet for, det er preposisjonen som er brukt i grunnteksten, i stedet for de mange. Der har Jesus sagt, det vederlaget som vi ikke kan løse oss ut med, det er Jesus blitt. Det er det som fullbyrdes i Jesu død på Golgata. Og det vil jeg nå peke på i dag i tilknytning til dette er, der har dere selve det vi kan kalle forløsningsbegrepet i Det nye testamentet. Ordet forløsning spiller en stor rolle. Det er oversatt på flere måter på norsk, men legg merke til at det er samme ord i grunnteksten.
apolytrosis og det tilsvarende verbum. Det betyr løskjøpelse, og i ikke-bibelsk språkbruk ble det brukt for eksempel om løskjøpelse av krigsfanger, løskjøpelse av slaver, løskjøpelse av folk som, la oss si, de var under en dom, men kunne bli fri. Vi har et vederlag. Det er jo enkelte straffer som er av den art, også i vårt samfunn. Og det var meget av det den gangen. Når det ble gitt et vederlag, så kunne en bli fri en dom på visse vilkår. I alle disse betydningene er forløsning brukt på det åndelige området. Dere husker vi har sitert flere ganger Efeserne 1:7, hvor det tales om grunnlaget for syndernes forlatelse. At der står det i hvem, altså Jesus, vi har forløsningen. Her har vi det. Vederlaget. Forløsningen ved hans blod. Syndernes forlatelse etter hans nådes rikdom. Altså, Jesus er blitt et vederlag som har fridd meg fra at jeg har tatt skade på min sjel, eller meg selv, eller mistet meg selv. Det er Jesus, det var derfor Jesus kom. Og jeg nevner dette også av den grunn som jeg også sa i den andre klassen vi snakket om i går. Falt det slik at vi kom inn på det der også. I forbindelse med det vi gjennomgikk. Dette er en meget effektiv måte å forkynne evangeliet på for det moderne mennesket, som man kaller det. Et menneske, selv et menneske med nesten ingen, eller i alle fall svært liten kristen kunnskap, forstår dette med å miste seg selv. Og det som gjør at dette ordet er så godt for oss å bruke, for å komme like inn i sentrum av forløsningsbegrepet i Nye Testamentet, er nettopp at her er det sett fra et psykologisk, eller om du vil, et rent personlig, erfaringsmessig og sjelesørgerisk synspunkt. Dette at den har mistet seg selv, ja, tatt skade på seg selv. Ja, det skjønner menneskene. De skjønner altså det spørsmålet. Selv om det ikke dermed sagt at jeg er så villig til å stanse opp for det. Men de skjønner det. Hva vil et menneske gi til vederlag for seg selv? Hva skal du løse deg ut med? Hva skal du gjenopprette ditt liv med? Da skjønner jeg altså svaret. Det var det Jesus ble for oss. I sin person og stedfortredergjerning. Han kom for å gi seg selv i stedet for oss til et vederlag, hvorved vi er utløst, eller forløst, som det heter i vår bibeloversettelse. Ved dette har vi altså syndernes forlatelse. Og legg merke til hvordan dette brukes i så mange sammenhenger. I virkeligheten vil dere oppdage at forløsning brukes om å bli løst fra verden, fra det gamle mennesket, fra døden, fra djevelens makt og herredømme. Det er også brukt, men der er det på en litt annen måte, dette om å bli fri lovens dom og ansvar. Og der kommer vi inn på det første igjen. Vi har syndenes forlatelse. Fordi nemlig, Jesus har løskjøpt oss, det står det. Han har kjøpt oss fri, er det oversatt, fra lovens forbannelse. Galaterne 3:13. Og Jesus har på den måten tatt vekk dommen i sin stedfortredergjerning. Det står det. Han utslettet skyldbrevet mot oss. Det som var skrevet med bud. Og det tok han bort, står det, i det han naglet det til korset. Det er Kolossene 2:14. Han utslettet skyldbrevet mot oss. Det som er skrevet med bud. Og det tok han bort. Derfor ser dere at forløsningen, det er et av de mest sentrale ord for noe som kommer oss
til hjelp nettopp der hvor vi har forbrutt vårt liv, like som vi har forbrutt oss overfor Gud og står under hans dom. Både er vi under Guds dom og straff, og er under den dom at vi har forspilt vårt liv, ødelagt oss selv, har intet å gjenopprette oss selv med. Det betyr da altså at nå står det et menneske der på valg mellom enten å berge sitt eget liv, altså med andre ord, hevde sitt selvliv, berge sitt selvliv. Den som vil berge seg selv, han kommer til å miste det. Berge sitt liv, han kommer til å miste det. Men, sier Jesus, den som mister sitt liv for min skyld, han kommer til å finne det. Det var det vi altså snakket om sist. Det at Jesus døde i ditt og mitt sted, det betyr altså det at da døde du og jeg i Guds øyne. Det vil si Gud satte oss ut av betraktning da. Og Jesus kjøpte oss da, og der kommer også ordet om forløsning igjen inn i bildet. I 1. Peter 1, ikke med gull eller med sølv, men med sitt eget dyre blod, løskjøpte han oss fra vår dårlige ferd, som var arvet fra fedrene. Og det uttrykket en dårlig ferd som er arvet, det skjønner dere, det er et annet uttrykk for selve det gamle mennesket og arvesynden. På Golgata ble jeg løskjøpt fra alt dette. Nå mister jeg meg selv ved at, som det står her, jeg fornekter meg selv og tar mitt kors opp. Jeg sier nei til meg selv. Jeg vil ikke vedkjenne meg selv. Ikke på den måten at jeg prøver å unnskylde noen ting. Jeg ser synden. Den er ikke død i meg. Og jeg vil hverken unnskylde eller bortforklare den, men tvertom. Hele min trang er å erkjenne den og bekjenne den for Gud. Men denne synd, den har Jesus kjøpt meg fri fra. Det er det store. Alt dette som bor i meg, i mitt gamle menneske, hva det er for noe? Mitt gamle menneske, det er gudfiendtlig. Men det får jeg lov til å fornekte. På Jesu regning, på Jesu ansvar. Fordi han kjøpte meg fri fra det, får jeg lov til å fornekte det. Og i og med jeg gjør det, tar jeg altså konsekvensen av at Jesus døde for meg, og det er å ta sitt kors opp. Å ta sitt kors opp, det betyr egentlig altså at jeg i mitt liv tar konsekvensen av at Jesus døde i mitt sted, og at han er blitt mitt liv. Det betyr at da mister jeg mitt liv på Jesus skyld. Det gjør jeg. Da kan ikke jeg leve etter selvlivet. Da må jeg leve etter det som i Romerne 8 kalles å vandre etter ånden. Og det er meget å si om det, skal komme tilbake til igjen i Matteus-timen i forbindelse med bergprekenen også. Dere vet vi skal der snakke om slutten av kapittel 5. Der kommer vi tilbake til det under et nytt synspunkt igjen. Og dette som mange taler sånn om at den som bare kunne fornekte seg selv og gjør til noe av det tyngste og sværeste, det vil jeg få lov til å vitne og si, det er for meg det største av alt i livet. Det er det mest frigjørende jeg vet, det er for å fornekte seg selv. Derimot vil jeg si det at det å berge sitt eget liv og hevde seg selv, det gjør livet mørkt og tungt og ulykkelig og vondt. Og så er det det at så går en også fortapt hvis en ikke blir frelst ifra det. Vil du ha det vondt? Gjør bare hva du har lyst til. Vil du ha det vondt og bli ulykkelig? Så sier jeg, bare hev deg selv. Vil du være et lykkelig menneske, så fornekt deg selv. Mist livet ditt for Jesus skyld. Det er veldig upraktisk i øyeblikket mange ganger. Og du, hvor upraktisk du ser ut. Og du får mye motstand og motbør.
og mange lidelser som du kunne vært spart for. Og jeg har likevel sagt, du blir et lykkelig menneske, for du finner ditt liv i Jesus. Du finner ditt liv. Og ved at du finner Jesus, så blir du ditt eget sanne selv, sånn som du skal være. Det er det underlige. Ja, det er ikke så underlig forresten. Men akkurat like som det Satan virker i oss gjennom synden, det blir vårt, og det blir vårt ansvar, og det er vi som blir syndige. Så blir alt det som vi får i Jesus, og som kommer der ved at Jesus bor ved troen i våre hjerter, det blir vårt innerste og mest egentlige jeg, ikke sant? Det er jo ingen motsetning mellom at det er virket av Jesus og Guds ånd i hjertet, og at det er mitt eget jeg, som er motsetning. Men tvertom. Så dere ser at både det å bli en kristen, og alt som hører inn under ordet helliggjørelse, når vi tenker på Guds gjerning i en kristens hjerte etter omvendelsen, alt er knyttet til dette forløsningsbegrepet. At Jesus har gitt seg selv til vederlag for oss. I stedet for oss. Da Jesus døde, da døde du. En er død for alle, derfor er de alle døde. Det Jesus lever, det lever du for Gud. Vil du spørre du, hvor er mitt liv hen? Så står det Guds ord, ditt liv, det er i Jesus. Dette er Guds vitnesbyrd, står det i Johannes 1. brev kapittel 5. Vers 11. Dette er Guds vitnesbyrd, eller dette er vitnesbyrdet, at Gud har vitnet om sin sønn. Ja, det står at Gud har vitnet om sin sønn, og dette er vitnesbyrdet at Gud har gitt, står det, den gave, oss evig liv, og dette liv er i hans sønn. Den som har sønnen, han har livet. Men den som ikke har Guds sønn, han har ikke livet. 1. Johannes 5, det jeg siterte nå, er sammenheng vers 10-12. Det begynner egentlig slik, tar vi imot menneskers vitnesbyrd, og det har vi lett for å gjøre. For menneskers vitnesbyrd går alltid ut på mennesket, og noe mennesket skal gjøre. Menneskets vitnesbyrd går ut på hva vi skal være og hva vi skal gjøre. Det er loven, eller rett og slett det er loviskheten og egenrettferdigheten. Det er vel lett for å ta imot. Men tar vi imot det, så er Guds vitnesbyrd større. For Gud har vitnet om sin sønn. Gud vitner nemlig ikke om hva vi skal gjøre. Men han vitner om hva han selv har gjort i sin sønn. Gud har vitnet om sin sønn. Og så står det, den som tror på Guds sønn har vitnesbyrdet i seg selv. Altså, det å sette sin lit til dette vitnesbyrdet som Gud har vitnet om sin sønn, så det fører med seg at man eier det som vitnesbyrdet inneholder. Det står ikke at du føler det. Det står det ingenting om. Men det står at du har det. Og så skal du tenke på to forskjellige ting. Den som tror på Guds sønn har vitnesbyrdet i seg selv. Og da kan ikke du protestere at det kan ikke jeg se eller føle. Nei, det er ingen som har sagt at du skal det. Men det står at du har det. Du som tror på det. Og så kommer det. Og dette er vitnesbyrdet. At Gud har gitt. Og dette vi er i hans sønn. Altså, for å gå tilbake til Kolossenserne 3 igjen. La deres hu ikke stå til det som er på jorden, for I er jo død. I er jo død. Kan du ikke svare, ja, men jeg er ikke død? Nei, du er ikke død på den måten. At du føler deg ikke død. Du er ikke død på den måten at det gamle mennesket ikke er levende i deg, for det er levende i deg. Og det ser du i vers 5. Det står jo så død da, er det jordiske lemmer. Og det er ikke pene ting som nevnes. Som er sagt, skal dødes. Og skal de dødes, er det fordi da er de ikke døde. Og allikevel står det, I er jo død. For når en er død for alle, da er de alle døde. Altså med andre ord.
Da Jesus døde, da døde jeg i Guds øyne. Og da døde du i Guds øyne. Så ber Guds ord deg om å anse deg selv også som død i Jesus Kristus. Og det liv som Jesus lever nå ved Faderens høyre hånd, det lever han for deg og for meg. Det er ditt og mitt liv. Så blir du og jeg bedt om å anse oss som levende for Gud i Kristus Jesus. Romerne 6:11. Således skal også I anse dere selv som døde for synden, men levende for Gud i Kristus Jesus. Ser du da der hvordan altså i forløsningsbegrepet, i dette at Jesus er vederlag, der ligger alle ting. Ser du hvor helt og hvor fullstendig vi blir frelst ved Jesu Kristi vederlag. Her har du altså det som jeg kan kalle det bibelske forløsningsbegrep. Og som du da vil møte igjen i det Nye Testamentet i mange sammenhenger, hvor du vil se at denne forløsning, det er en hel og fullstendig forløsning ifra syndedom og ansvar overfor Gud til all makt og innflytelse som det gamle mennesket har over oss. Derfor står det slik i Romerne 6:6. Vårt gamle menneske blir korsfestet med ham. Jeg henviser til det som skjedde på Golgata. Det var vårt gamle menneske som ble korsfestet med ham, for at syndelegeme, altså den synden som ikke er død i oss, skulle bli til intet, står det. Egentlig står det i grunnteksten, skulle bli maktesløst. For det betyr nemlig ikke at vi blir syndfrie. Det betyr ikke at vi blir kvitt det gamle mennesket. Det gjør ikke. Men det betyr at det gamle mennesket, det skal miste makten og herredømme over oss. Og da ser dere, alt dette er jo bokstavelig talt selvfornektelse. Som jeg sa, da vi så på det språklig forrige gang, det står ikke at vi skal fornekte oss selv ditt eller datt, for å fornekte seg selv, der er seg selv ikke en hensynsbetegnelse, men et objekt. Det betyr at jeg skal fornekte meg selv. Dermed betyr det at da må jeg altså fornekte. Ja, alt. Nå er det meg selv, så er det meg selv. Det betyr at da må jeg fornekte min naturlige religiøsitet. Min naturlige menneskelige moral. Alle ting. Ingenting holder. Ingenting blir noe igjen av. Og det er det som er det gode. Det er det som er det store, altså. Jeg gjelder ikke lenger. Jeg tenkte på i gamle dager, før man hadde maskinbokholderi og den slags ting, da skrev man med penn og blekk i protokoller, ikke sant? Man førte regnskap og førte bøker. Så kunne det hende den gangen som det hender i dag. Nå skal det visst nok ikke hende noe med disse nye elektroniske maskinene. Men hender det der, så hender det noe til gang så. At man skriver galt. Det kunne hende man skrev et tall der som ikke skulle gjelde, fordi det tallet, det var ikke riktig det. Da satte man et kryss over det. Og det betyr at det tallet som står under det krysset, det kunne man hverken legge til eller trekke fra. Det kunne hverken brukes i multiplikasjon eller i divisjon. Det tallet, det som stod der i, det betydde null og ingenting. For det stod et kors over det. Jeg tenkte på at det er et slikt kors Gud har satt over oss på Golgata. Jeg altså, som dette korset, nå bruker jeg et billedlig tall. Jeg som dette korset gjelder. For da Jesus døde, var det for meg han døde. Han døde i stedet for meg. Det betyr at denne personen som dette korset er satt over, gjelder ingenting. Jeg er her. Mitt gamle menneske er her. Og det er alt annet enn dødt, det må jeg innrømme. Men dette gamle mennesket, det er lik null på
for Gud. Så bruker bildene. Det at jeg da også regner det lik null, det er selvfornektelse. Og fornekter jeg meg selv, da vet dere, da blir det umulig å tjene synden. Fornekter vi selvlivet, da fornekter vi det som all vår synd springer ut av. Og da kan ikke synden få makt over oss, selv om den er der i oss. Og selv om det nok hender at vi forgår oss, ja, det gjør det. Vi unngår ikke at det gamle mennesket setter preg på oss på en eller annen måte. Men det vi unngår er at det får utfolde seg, og at det får herredømme, og at vi er under dets makt. Det unngår vi. Vi blir tross alt under Jesu makt og herredømme. Vi kommer med andre ord til å følge Jesus. Og det kommer bokstavelig talt altså til å gå som Jesus sier, at vil noen komme efter meg, sier han. Da kan det bare skje på en måte. Da må han fornekte seg selv. Ta sitt kors opp og følge meg. Det er det vi gjør ved å fornekte oss selv. Da kommer altså Jesus til å gjelde for oss. Og da lar vi ham gjelde for oss. Og så husker dere at det som står under korset, det teller ikke. Så skal ikke vi regne med det? Skjønner dere nå med gjennom dette bildet, kan gjøre klart hva det vil si å regne med seg selv. Hvor galt det er. Og hvor i overensstemmelse og pakt med Guds ord er når vi sier, du skal ikke regne med deg selv. Det er nettopp det du ikke skal. For Golgata kors betyr, du skal ikke regne med deg selv. Men med Jesus. Han er blitt ditt vederlag. Du har nok følt det, selv om du kanskje ikke har tenkt på det, akkurat i forbindelse med dette ordet på denne måten, og du har formulert det med de ord, denne sak, men du har følt det. Du har ikke noe å gi til vederlag for deg selv. Det har du følt. Det vet du. Det er det som har vært vanskeligheten, ikke sant? Nei, men nå er Jesus der. Han er ditt vederlag. Hvorfor kan du ikke la ham gjelde? Hvorfor kan du ikke la være å regne med deg selv når ikke Gud regner med deg? Du kan ikke protestere og si, ja, men jeg er sånn og sånn. Ja, sier Gud, jeg vet det. Det er nettopp derfor jeg ga min sønn til vederlag for deg, fordi du er slik. Jeg vet at du er slik. Og det er nettopp derfor du skal fornekte deg selv. Ser du at dette med selvfornektelse hører sammen med evangeliet? Ikke med loven. Selvfornektelse er ikke en lovgjerning. Men det er, hadde nær sagt, et annet ord for å tro, holdt jeg på å si. Det er kanskje ikke helt korrekt å si det slik. Men det står i relasjon til troen. Hjertets tillit til Jesus. Selvfornektelse, det er troens sikre ytring i livet deg. Like sikkert som troen er at hjertet er rettet på Jesus, så følger det med at et menneske sier nei til seg selv. Det er hvor troen får lov å virke. Det henger nøye sammen med troen. Og det henger nøye sammen med Jesus død og tredje gjerning. Og det hører inn under evangeliet. Ikke under loven. Det er ikke annet enn å fornekte seg selv det som det står i Romerne 6:11. Således. Altså fordi vårt gamle menneske ble korsfestet med ham. Og fordi når Jesus, etter å være død for våre synder, har stått opp på graven, så står det at døden har ikke mer noen makt over ham for sin død. Den døde han en gang på synden. Men sitt liv, det lever han for Gud. Således skal også i. Akte eder som døde for synden og levende for Gud i Kristus Jesus. Fordi det er i vårt sted han har gjort alt dette her. Du vet at det vil ikke noen menneske falle på å si at Romerne 6:11, at jeg skal få lov å anse meg som død for synden og levende for Gud i Jesus, at det skulle være en tvang, eller en trelldom, eller en lovgjerning, eller noe slikt. Men det er bare et annet ord for selvfornektelse. Det er det Jesus taler om, og det som gjør dette ordet så
betydningsfullt på en måte, er at fordi Jesus talte om dette før han døde på korset i Matteus 16. Og apostlene på det tidspunkt var i en stilling hvor de enda ikke kunne forstå dette her. Så er ordet formulert på en måte som gjør at det kan hjelpe oss, og ennå før vi forstår noe av det. Misforstå meg nå ikke da. For gjennom dette får vi jo en riktig forståelse av det. Derfor er det så godt å få se på det bibelske forløsningsbegrepet, altså sannheten om forløsningen i Kristus Jesus, ut fra dette ordet her i Matteus 16, sammenlignet med Matteus 20:28. For de to ordene henger nemlig nøye sammen. Selv om det går en tid imellom, så er det 20:28, det har altså noe med det å gjøre at Jesus har stilt det spørsmålet til apostlene før. Som vi ser i Matteus 16. Da vil du skjønne det at dette at du skal fornekte deg selv, det er ikke en plikt som Jesus legger på deg. Men er det at du skal få lov til å ta konsekvensen av den salige kjensgjerning at Jesus døde i vårt sted. Det skal du få lov til. Du skal vite at det gjelder deg. Du skal vite det at den som vil berge sitt liv, han kommer til å miste det. Men den som mister sitt liv, det er jo det jeg gjør når jeg akter meg død for synden og levende for Gud i Jesus. Altså, jeg er klar over at det teller ikke det tallet som står under korset. Jeg teller ikke jeg. Da mister jeg jo mitt liv, altså selv livet. For Jesus skyld. Men da finner jeg meg selv. Da finner jeg nemlig mitt liv. Da blir jeg meg selv på den riktige måten. Ikke gjennom selvlivet, men gjennom forløsningen i Kristus Jesus. Jeg finner mitt liv i Jesus, og gjennom det blir jeg virkelig i ordets sanne og riktige mening meg selv. Vil dere se på dette ordet når dere kommer alene? Tenk over dette her. Jeg er sikker på jeg skal få mye hjelp av det vi har snakket om utifra Matteus 16.